gå gjennom litt av fargene. Det her er en farge som jeg ser for meg som er veldig bra til heptagene fuscerosia, både i spinnerstadiet og i dønnstadiet. Det er fordi at på undersiden så er den cirka den fargen her. Men i Sverige har jeg også opplevd det, og kanskje litt oppe i Engerdalen, at vulgata kan ha den der litt sånn brunlige fargen i seg. Det er fordi at i så litt humusfarget vann, så kan den ofte ha den fargen her. Denne her skulle vi... Vi skulle ha farget svart, eller tilnærmende svart, mens jeg ikke vil overbelaste kapokken, altså ved å kjøre veldig sterkt vann og kokende vann, så er den blitt ganske mørkgrå. Men kjempefint på fjærmygg, og hvis du absolutt vil ha svart, noe er svart i naturen, ikke mye, da tar en svart vannfast tusj, og så markerer du at den er svart med den tusjen. Dette går bra. Men fantastisk bra til vårflur av forskjellige slag. Så har vi en lysgrålig døgnfluer. Finns, og det finns gjerne på Vestlandet i disse her litt i disse her elvene som er litt sånn bredpreget. Så kommer den her brunfargen her, litt diskret brunfarge. Liker jeg veldig godt. Bruker jeg både på vårflur, og jeg bruker den også på vi bruker den her på flere av disse her siflonuresortene. Veldig fin farge. Liker den veldig godt. Gråbrun. Og så har vi den gule. Og den gule dønflua er jo kjent. Den her er jo en heptagena sulfurea farge. Jeg ser jo disse her korna, disse her fantastiske korna, at den er i kapokken. Den skal vi få ut etterpå, mesteparten av dem. Men hvis dere får sånne korn, så er det fordi at ikke vi har klart å sortere ut av sammen. Det gjør ingenting, det utvikler litt av olje. Her kommer det nok en brunfarge, brunoliven, som jeg liker veldig godt. Også til sifronurusene, vil jeg si. Drøsser litt. Fine nyanser. Og her har vi i de fleste tilfeller aureliefargen. Litt sånn guloliven. Guloliven. Så har vi en gulfarge til her. Det er der hvor heptagenene er lysere. Og så er det til en del spinnere som faktisk er i den fargen her. Nok en brunfarge. Og en baetis olivengrønn kan også være fantastisk bra til aurivellin og ignitan, som også denne fargen her er bra til. Ignita, spørs hvor man er en. Jeg synes det er sånn, nei, jeg begynner alle fluene mine hjemme, ja. Og så drar jeg på et ukjent sted, og så er fluene helt feil. Men til slutt, den er helt naturlig. Helt naturlig.
den bruker vi ofte med på Danica spinnere. Så bortover her så det til tørk. Velbekommen.